Ok, så litt bakgrunnshistorikk først, før dere ser på den filmen her. Jeg var på hvite bussertur, sånn til Polen, klart til Polen, Tyskland, og ser andre verdenskrig ting. Og da var vi på et hotellgreier, og så begynte broren min bare å filme meg da. Og så bare begynte jeg å gjøre noe greier, og det er det her. Du filmer nå, ja? Ja. Hun lager de nydeligste boller, men den altså hadde ikke hjertet til å lage boller, så gikk jeg over til naboen da, hun er fra Andersen. Nei, moren min er fra Andersen! Hun lager de nydeligste boller! Du ser litt ut som heter fra Andersen, og det er moren min, og hun lager nydelige boller, men den altså hadde ikke hjertet til å lage nydelige boller, så måtte jeg gå over til Frøken, som det var naboen, og så hente hjertet. Så måtte jeg gi det til fra Andersen, som var moren min. Hun lager de nydeligste boller! Så måtte jeg gå over til Frøken, for moren min hadde ikke hjertet til å lage nydeligste boller, så måtte jeg hjertet. Og så fyrer Jakobsen, gi til moren min, rett fra Andersen. Og så, men det var ikke nok, hun måtte ha vete også. Og da måtte jeg gå over til fru Hermansen. Hun hadde vete da selvfølgelig, hun er alle i byen visste at hun er fru Hermansen. Nei, men alle visste at hun hadde vete, og ikke alle visste at hun hadde fru Hermansen. En vitt kjente fru Hermansen, hun bodde alene sammen med katten sin, Herman. Men... Fikk du til slutt? Fikk noen boller.